Hei hei folkens, og velkommen til en ny video her på min kanal. Ja, forrige uke så la jeg ut, og jeg snakket favoritten min fra, jo da fra 2020. Så kan jeg like det, men ikke hvis jeg ikke setter videoen der, så er det min på kanalen min. Og sånne ting. Men i dagens video så snakker vi snakke om favoritter fra 2021. Men min her har jeg drøyd å lage om, og gjennomlaget til å dere. Det blir mye at jeg snakker i januar 2020 om favoritter og sånt og sånt. Men jeg har bare gjort fint. Dere sa at dere vil ha sånne videoer, så da hvorfor ikke lage de? Og neste uke, folkens, så skal jeg lage at, eller legge ut da, favoritter av da hudpleie. Så her blir bare sminke. Men neste video blir da hudpleie, som dere vet det. Så her er masse bra favoritter, så jeg tenkte at dere skal sette på pause, ta noen drikke, spise for lang video. Så vi kan starte igjen. Let's go! Jeg tenkte vi skal snakke med en primer. Og jeg har aldri testet så mye primer, for jeg har ikke vært så fornøyd med de primer jeg har testet ut. Men det eneste primer jeg har testet og veldig glad i er Milk sin Hydra Grip Primer. Den her. Den er veldig god, det gir masse fuktighetsgivende. Det gir masse veldig fuktighet, og jeg har brukt veldig mye av den. Se. Og jeg liksom, jeg synes fortsatt det er veldig viktig før du skal ta på sminke og sånn, hudsminke og sånn, at hudpleie er det viktigste, det synes jeg. Men den på den her gjør litt ekstra jobb, synes jeg. Jeg føler sminke ser litt mer sunnere ut, litt glødende ut, og fuktighetsgivende ut da. Så den på den her er veldig god, men problemet er med at den kjøper for Sephora. Sephora liksom er. Så det er liksom, så hvis du er utlandet sånn, og ser milk, kjøp det her. Fordi dette her kan du være fornøyd med liksom. Så den primer her vil jeg anbefale på det sterkeste, og den er veldig, veldig god. Veldig fotisgivende, og det lukter veldig som ingenting, som er veldig glad. Og det er den første primer jeg har vært veldig fornøyd, liksom. Som sminker regelmessig, da. Foundation, så har det vært da disse foundation her. Og det er Everlane sin Selfie Foundation Concealer. Den har jeg håpet på meg en dag, den er veldig fin, men den er tom nesen. Og det irriterer meg, for da får jeg sånn, jeg får ikke kjøpt Everlane litt sånn, det er litt dumt, for da når jeg er på den, så burde jeg kanskje kjøpe den foundationen her. Jeg får den på Celine, dette er med Hyaluronacid, og det er Anti-Pollution Complex da. Den foundationen er veldig god, den er veldig fin matt, men den dekker også veldig fin. Jeg føler farlig en ulig en pause, føler at det var, den fargen er veldig fin på meg året rundt, så den her foundationen har jeg brukt egentlig året rundt. Egentlig siden sommer, så den er veldig, veldig god. Og så har jeg funnet en NYXIN Born to Glow Natural Foundation kjøter på tilbud, litt lyshår, I know. Men denne foundationen liker jeg å blande med andre foundationer. Disse her har jeg blandet med foundation, men noen ton så kan jeg blande med andre foundationer for den. Hvis jeg bruker bare den her, ja, det blir for lyst til å se blek ut sånn. Men i form Pale, den er veldig, veldig fin matt foundation, men jeg føler den ikke mot det, hvis dere skjønner. Hvis det gir noe mening, men denne foundationen er egentlig veldig, veldig god og egentlig veldig lag. Så det er gitt i to foundationer, jeg har testet mange foundationer. L'Oreal My Foundation er veldig lag, men jeg ville kanskje vise noen andre produkter som jeg ikke vist før i 2020, for litt av 20 på våre, liksom. Så ditt foundation er det faktisk anbefaler sammen, så egentlig. Jeg føler i 2021 så har jeg testet så sykt mange bra begynnelseprodukter, så her blir først mine favoritter er sånn 1, 2, 3, 4. I starten av året så ville jeg prøve en ny brynskjule, for jeg følte det var litt bra. Jeg ville prøve en ny brynskjule, så prøvde jeg en Maybelline Tattoo Brow brynskjule. Det er egentlig det eneste favoritt brynskjulen jeg liker nå i denne. Den er veldig fin. Den eneste jeg liker fargen Brilliant Tattoo. Den er veldig fin, og den er veldig, veldig fin. Det er egentlig det meste brynspannet jeg har testet ut, men jeg har ikke blitt brynspannet siden, når er det? Oktober. Så det er lenge siden, nei, det er ikke siden november, liksom. Men veldig god brynskjule, men jeg har ikke blitt brynspannet en del måneder, og noen produkter og sånt. Men en veldig glad ting jeg har vært, det er browsatten til Make Mecca. Altså, jeg har den fargen som står i farge, jeg har brukt den i hele desember, jeg har brukt den videre i desember, men jeg må bare snakke om den i denne videoen her, for den. Det produktet her er jeg liksom veldig fornøyd med. Det er veldig bra produkt, det er altså uten farge.
Jeg har blitt selvfølgelig influensere, mange influensere og offentlig person egentlig. Og den her utrolig god. Den så god. Jeg bare, og så står liksom bakpå hva man skal gjøre, men for å akvittere det produktet, så må du bruke en settesmær eller ta litt vann i, så du skal akvittere det. Hvis du hører, den jo steinhardt, så du får kvitt noe med det. Så egentlig det. Lenge år, slutten av året, så har jeg testet sykt mye make-make produkter, som jeg elsker veldig, veldig godt. Og så snakker kan vi gå over to bryngeleer. En kan vi snakke som i farge, som jeg kjøpte i sommer og er veldig fornøyd med. Nei, det er ikke noe Paris. Det er Bourjois, en brow fiber, i fargen, hvilken farge er det? I fargen blond. Jeg liker mest sånn bryrsel, så i fargen med en liten kos, som dere sier. Og Bourjois, fan Bourjois. Den her har blitt så god, det er i sånn fine volen vipper i øyebrynene. Jeg brukte litt på noen dager siden, og det så veldig fin ut. Så den her er veldig fin, så hvis du ser Bourjois et sted, eller ser på nettet og lurer på om det er bra, så synes jeg den er bra, fordi det gir veldig fint farlig, fiber så behøver det liksom volum i, litt volum da, sånn det er sagt. Men en annen bryngelé som jeg føler man får lettere å få tak i på dette, og det er Makey Makea, sin Easy Peasy Brow Gelé i Farin Clay. Det var en venninne som sa, Alexander, du må teste den bryngelé her, for den er så god. Den koster nå er litt større, men den er veldig fin gjennomsiktig, jeg føler brynene mine sitter absolutt hele dagen. Og jeg føler at den bryr seg veldig god. Jeg har ikke testet med farge, og det har jeg lyst til å teste. Men jeg har vært veldig fornøyd med Makey Makea sine bryrsprodukter. Søk på å finne designet, og sånn. Fire bryrsprodukter. Jeg føler 21 for et år jeg skulle teste bryrsprodukter, og det har jeg gjort. Nå så tenkte jeg vi kan gå på concealere. Tre concealere. Vi kan starte med NARS, som du får lett få tak i. Den får du kjøpt på Kicks, men den kjøpte jeg på Sephora. Den er litt dyr, men den var veldig lenge igjen. Dette er NARS sin Soft Matte Complete Concealer, fargen vanilja. Den er helt perfekt, og det er ikke ulen etter. Den er slik som med huden min, som jeg ikke gjør absolutt ikke nå. Så var den veldig fin til å dekke ulen etter, som ikke dekker med en foundation eller concealer eller annen concealer. Den her er veldig, veldig god. Den er kanskje litt pricey, men den er verdt fordi den dekker alt. Så den her vil jeg selv anbefale, og det er det beste kjøpet jeg har hatt av concealer. Den er egentlig det beste concealer jeg har kjøpt. De to andre concealer jeg har vist, det er det beste concealer jeg har kjøpt. En som sagt, det er fra Sephora. Det er Better Than Ever sin High Color Concealer. Det er også foundation, så når jeg ser på støv, så kjøper jeg hvertfall foundation og concealeren. Den er fargen 13. De fargen var litt rar, men denne her fargen her. Farger her er veldig, veldig fin. Den er liksom veldig fint fuktestivende, og den dekker også veldig fint. Så denne her concealer har vært veldig fornøyd. Den dekker veldig fint, den er fuktighet, og den sitter hele dagen liksom. Så den concealer er veldig, veldig fint. Det er den må dårligst testet. Ja. Og den som er tom, så det vil si at jeg har brukt mye, altså. Og den har jeg brukt siden sommeren. Og så er det Tarsim Shape Tape Ultra Creamy Concealer i fargen Lysa 20S. For første, den lukter så godt, og kosten er liksom, den er stor, og jeg liker mest concealer som gir store koster. Den er veldig drøy bruk, så den her kanskje kommer til å vare lenge. Og jeg hørte at det er mye bedre å kjøpe den som i fuktet, den som er litt mer tørrere. Og jeg har ikke testet den tørrere, men liksom, den her er i hvert fall fuktighet. Og der er det et pluss, så et veldig god concealer som vi anbefaler. Så hvis du har pøst, så får du altså, dette må du ha, fordi ellers også tar sine produkter. Jeg liker kanskje blush names, som er brukt opp, så egentlig den. Tenkte de, tre kanskje jeg har brukt mye da, i løpet av 2020. Jeg tenkte vi kan gå over pudre, løspudre som jeg har elsket, så det pudret her gjør meg at hele dagen, og det er Ecocera sin Bare Loose Powder. Jeg har litt i, jeg har halvveis igjen. Det her. Jeg skal ikke åpne for å farpe det over hele meg, så det vil jeg ikke. Men jeg har hørt mye bra om det pudret, så jeg føler å teste bare Ecocera. Ja, imponert meg. Så hvis du er veldig kombinert hudtype, forresten jeg kombinerer hudtype. Og hvis du vil bare mat hele dagen, kjøp det her. For det er veldig god. Det er så god. Jeg lover deg, det er så god. Og to pudre, fast pudre, som er overrasket, er de fra Makey Makea. Det første jeg testet ut da, det var egentlig det her, Makey Makea sin Hello Pretty.
How the foundation, men da den glød. Jeg fargen frosting. Det her. Det liker jeg også å bruke sånne highlighter. Det så fin highlighter. Veldig lyst da, men veldig, veldig fin. Og på vinter kanskje. Jeg bruker kanskje litt lysere foundation, så den veldig fin. Den sykt fin highlighter. Og når jeg brukte den på Halloween-festen, da var på en Halloween-fest, og folk sa alt sånn, det skikkelig fin hudsminke nå. Og bra får jeg den! Nei, den veldig fin glød, så hvis du litt tørre hud nå, så den helt perfekt i innglød. Så hvis du ikke så glad glød, pudre, så vil jeg kanskje ikke kjøpe det. Men ellers er det veldig god. Men det finnes også en matt, og det har jeg hatt i noen år nå. Det her kom ut veldig i år eller noe sånt. Eller i fjor, 2021. Men det pudret her, Hello Pretty Pano Foundation, det egentlig basic matt. I fargen vanille, jeg har på det her, det veldig fin matt og... ja. Og det ser veldig sånn litt, vent, jeg kan vise deg litt forskjell her. Ja, det her litt mørkere som dere ser, så... Nei, det er på druttet her, og det pudret her veldig ofte på salg på make-up. Og da har jeg vært å få tak i disse her, så... Og et pudret også brukt veldig mye, det er rymmesystemet, der har jeg også vært hele dagen for det meste. For en translucent, det pudret får du kjøpt på lyk og sånt. Og så lukter det så godt. Jeg har brukt det i sånn 3-4 år nå, og det prøver jeg veldig god, men jeg har fått et pan, så nå er jeg i utlandet eller sånn, så jeg liker bare å kjøpe det i utlandet enn på Lyko. Da kan jeg nesten sitte og kjøpe det igjen. Så det var egentlig alle puddene jeg kan snakke om, og kanskje litt om facepalett og sånt, og da kan vi snakke om en facepalett som jeg veldig glad i, vært veldig glad i, det var Bål. Eller Highlight og Contour Powders, jeg skjønner nå hvorfor folk er veldig glad i Bål, eller for jeg var litt sånn hype med Bål når jeg var sånn. Gamle YouTube-lyser. Det palettet her, det setter på salg, en sånn highlighter, det tar sånn highlighten her, men den litt mørk. En bronzer og en contour, bruker mest mye den bronzen her og det her. Den veldig sånn, ja. Det palettet veldig fin, jeg skulle mangle et speil, men det palettet her fikk jeg testet litt til høst. Det veldig god også, det liker jeg veldig godt, og sånn, det ser ut som bruker min bronzer mest. Og highlighter veldig god, så det palettet synssykt god, og det er litt paletter, ikke veldig godt, og alle produkter, det er fargen i denne ser veldig fint, og veldig fint palett da. Så hvis du får tak i det, så burde jeg anbefale det, og så har jeg testet i år da, Freshest Farmers sin Butter Bronzer. Beste bronzer, jeg anbefaler til en venninne, hun tror hun skal kjøpe den. Kjøpte sommer, og hvis jeg kjøper produkt, så lukter den ting der, og det lukter skikkelig sånn, det lukter skikkelig kos. Det lukter skikkelig sommer, og jeg farger dette, ja, som sagt, dette bronzer, light bronzer. Det liksom, når det kjennes som veldig kri, det samme konsept som en Kaja bronzer, den sånn, jeg pakker bare, ikke med en palett. Det liksom, det pudder, men det kjennes veldig sånn kremete. Det sånn krem bronzer i en pudder. Person, hvis jeg synes det går an å si. Nei, det bronzer veldig god. Jeg feil på å kjøpe og bli vakker. Ja, man kan kjøpe og bli vakker av pudder her. Ja, bronzer pudder her. Sort pudder som man kaller det, men man kan noen bronzer selvfølgelig. Så det bronzer pudder her, drik god. Og så var i forrige video, forrige uke, jeg snakket om det bronzer her også. Den så fin. Jeg bruker litt som panna. Jeg har brukt den i kinnene mine også. Og brukte bare litt i panna da, og nesa, jeg må alltid ha på bronzer på nesa min, hvis ikke så ser jeg litt ikke ut, så det her bronzeren uendelig veldig, veldig fin og veldig, veldig bra. Veldig fornøyd med de produktene her da. Det ene øyne palett jeg er veldig glad i, og det jeg har brukt veldig mer i palett og sånn, men vil jeg snakke annen palett, og det det her Water 7 sin Meditation. Det ligner veldig på Tuvestep etter en palett til Dems. Det skikkelig meg for, det skikkelig fine farger, sånn hverdagspalett og festpalett, man kan si. Så jeg føler at man har alltid palett, altså den er veldig, veldig fin, og jeg er veldig glad i dette palettet her da. Så nå også kan vi snakke om, ja, maskarer. Eller dette Lash Primer da, men jeg testet også, jeg har vært favoritter her. I fjor så likte jeg bare én maskara, men nå har jeg faktisk tre maskarer. Ok, den første vi kan snakke det Essence, den får du kjøpt på Lyko. Dette Lash Primer, og så hvis du bruker den og tar på, vent i noen minutter, og så tar på det her maskara, altså du får lengre vipper. Så seriøst, den så fin, det liksom, ja, den først, ikke ser om den hvit, ikke sant? Og når du tar på maskara på, så blir den svart maskara, så blir den svart liksom. Så den her,
anbefaler på det sterkeste. Så er Sky High masken fra Maybelline veldig god. Jeg har ikke den vannfast egentlig. Jeg får vannfast over av huset, så jeg egentlig skal teste, men ja, den er ikke vannfast. Jeg synes at kosten er sinnssykt god. Jeg får veldig, jeg føler jeg får lengre volym og vippen er veldig lengre. Og hvis jeg bruker en lashband der, da er den hvertfall lengre. Nei, helt god. Så har jeg vært veldig glad i Laura Paris sin til å stoppe mascara. Det er ikke bare lengre, det er ikke noe volym, så jeg liker å påføre oppå på andre mascara, hvis det gir noen mening. Ja. Og da den siste mascaraen, det er Milky Mika sin Max Lash Lift mascara. Veldig god. Kosten er litt spesiell, men det er en veldig fin lengde og volym, vil jeg si. Og du får egentlig lengre vipper og den nyere mascara jeg testet ut da. Så det er veldig god. Forresten, alle produktene snakker også da, prøv å linke under i infoboksen. Så siste tingene er leppeprodukter. Ok, vi kan starte om lipglosser. Jeg har tre lipglosser. Ok, vi kan starte sånn man får taket da. Som er litt billigere da. Maybelline sin lipgloss med hyaluronasid. Jeg får en 104 sil. Det blir anbefalt venninne av meg. Og den glossen er så fin. Det lukter fint host, og det er veldig fin nude lipgloss. Ja, det kjennes jo ikke lipgloss. Det kjennes jo ikke som lipgloss. Og en litt sånn dyre lipgloss er 50 butter. Min 1 med 50 butter glossen. En farge 50 glow. Den er den beste glossen jeg har testet, den dyrere glossene, og det må du bare ha. Den må du, selv om det er ikke pricey, men for en gloss, men veldig, veldig god, den dyreste glossen jeg har. Det lukter sukkerspinn. Bare lukt på den på Fred Lisa, der det har. Lukt på det, det lukter sukkerspinn. Nei, det er Fenty Beauty forresten kom igjen til Norge i år. Da jeg var glad at når Fenty Beauty kom til Norge, da var jeg overgiret. Litt overgiret. Og så har Lovely sin H2O lipgloss, det lukter banan. Det lukter godt. Kanskje ikke kvalmende, men ikke sånne kvalmende lukter glosser. Søte lukter. Jeg vet ikke hvilken farge da. Ja, det er i hvert fall den. Den er veldig god, den gir fuktighet og det enkle. Og så to leppeprodukter igjen. Jeg kan bruke sin Plumping Lip Mask. Veldig, veldig god til å plumpe leppene. Og ny leppeolje. Jeg kan bruke da. Nourishing Lip Oil, så ja. Så det var egentlig alt jeg ville vise dere i denne videoen her. Min favorittsetningsmerk forresten er Maxine Fix Plus. Men nå ser kameraet mitt blinker, så det var flott, og jeg ble ferdig akkurat nå. Så jeg håper dette videoen, ta stort tommel opp, abonner selvfølgelig på kanalen da, ja. Jeg må på mine sosiale medier, er nå aktiv med på Instastory. Og ja, kommenterer du dine favoritter fra 2021, det leder meg til å lese. Og med sannsynlig så snakker vi i neste vlog på min kanal, som er vel på lørdag eller søndag, vi får se. Så, ha det, og på første, alle produktene er linket under, så ha det.